Ja, da skal jeg bare teste om jeg meter I meteren. Super. Nice. Husk meteren. Bor sammen da. Dere bor sammen? Ok, de bor sammen, det greit. Ok. Men meteren fra meg da. Tusen takk, tusen takk. Han var flinke. Tommel opp. Sorry, jeg tror jeg fulgte. Nei, det ikke sånn smittevernvennlig helt... Jeg tror ikke jeg helt nærmere, for jeg... Takk for å tåle meteren. Jeg får det til. Det bare... Åh, nesten.